Hallo, Pisse her. Ja, jeg skal blogge litt, da. For de som lurer, disse bildene er ikke ekte. Det jeg har tenkt å blogge litt om i dag, da, er hvordan jeg sminker meg. Jeg har ikke tenkt å lage en sminkevideo, men jeg skal liksom bare vise dere hvordan, da. Okay, så jeg tar av meg brillene nå. Først tar jeg denne foundationen fra Maybelline. Ja. Den ser da sånn ut inni. Den er litt ulik den ekte hudfargen min, da. Etter jeg ved siden nå. Da tar jeg den. Sånn. Ja. Tar jeg fingeren min inni der. Så tar jeg for eksempel, jeg kan vise deg eksempel. Tar jeg for eksempel en plasserer veldig lite. Og det er da her sånn. Nei. Der da. Tar jeg sånn. Ser du den flekken? Ja, det gjør kanskje ikke det. Så gjør jeg sånn. Gnir litt over. En runding. Ja, det ble pent. Så gjør jeg sånn da. Så jeg har litt rød her, så jeg... ja, det er sånn jeg gjør da. Jeg tror jeg slår det litt her. Det blir så mye bedre. Så tar jeg også denne foundationen igjen da. Tar jeg den på fingeren. Så tar jeg på leppene mine. Det synes jeg er veldig fint da. Jeg synes det. Sånn. Sånn. Det blir superfint da. Og så etter det. Så tar jeg på meg rouge. Og da har jeg, eller putter da. Oi, der ringte Marianne meg på Skype. Hun sitter da til å fortelle vitser til meg da, så hun er litt morsom. Ja, da tar jeg denne pudderen fra Isadora. Og så, som dere ser, så har jeg allerede på meg pudder da, så jeg tar ikke på noe min nå. Men jeg har ikke rouge-kosten min her, den glemte jeg ut der da, så jeg gidder ikke å hente den. Men den er ganske mørk da. Så bare tar jeg gnur da, så har jeg litt igjen i ansiktet. Sånn liksom. Ja. Sånn. Og så, etter det, så tar jeg en concealer. Men jeg har ikke concealeren min her nå, da. Men da tar jeg den, hvis jeg leker at den er en concealer nå, ok? Da tar jeg den under øynene, og rundt her. Begge øynene, ja. Og så tar jeg den her. Oi! Det blir jo feil vei. Hvordan går det igjen? Jeg tar den jo. Når jeg skal ta den dit, så tar jeg den. Litt. Jeg skal ta den dit, så tar jeg den dit. Nei, det blir ikke riktig. Sånn ja. Sånn så tar jeg den liksom i dette området. Den blir jo sånn igjen. Da ja. Ja. Da skjønner dere hvordan jeg bruker en concealer. Også når jeg har brukt concealeren min, så bruker jeg et annet pudder. Det ser sånn ut. Nei, vent da. Det er glitterpudder da. Og det ser jeg da, jeg får ikke opp. Der ja! Det er glitterpudder. Og det ser, oi. Det ser da sånn ut. Ser dere glitter? Det er fint, ja. Ja, jeg elsker glitter. Det er liksom favorittfarven min. Og så, etter jeg har hatt på glitterpudderet,
Så tar jeg på den her øyenbrynspennen. Først så koser jeg øyenbrynene mine. Så tar jeg på denne. Den jeg har allerede på, så jeg gidder liksom ikke å gjøre den tur da, for da må jeg bare... Ja, det blir kanskje litt for kraftig, da. Vent litt, snippe, vent litt. Marianne, prater du med meg på Skype? Hva er det? Jeg hører ikke hva du sier, du må prate i mikken. Seriøst? Å, det er så kult, da. Hvilken plass er du på, da? Liksom på... plass liksom i vent litt. Oi, det skulle stå Oslo. Men nå må jeg plogge igjen, jeg. Bare vent litt. Å, så kult! Herregud, mener du det? Fjerde plass i hele Oslo, liksom? Å, herregud! Ja, men nå må jeg fortsette å plogge. Ikke mas så fælt, da. Jeg bruker da øyenbrynspennen, som jeg sa tidligere. Ja, det gjør jeg. Og etter ned så bruker jeg vippetang. I dag har jeg ikke på vippetang, og det blir så sinnssykt godt. Men jeg bruker den da. Ja. Og så har jeg på først denne maskaren fra Nivea. Denne. Og så har jeg på denne fra L'Oreal. Opp. Denne. Heter Extra Volume Collagen. Den ser da sånn ut. Og den klumper litt da. Og det er sånn øyenbrynene sitter, nei, øyenvippene sitter fast i hverandre. Så etter da bruker jeg da denne igjen. Den har litt sånn børsten der liksom. Ja. Hva er det du holder på med, Marianne? Ah, ja. Oh, det er sikkert kjempefine. Ja, men da har dere fått med dere hvordan jeg sminker meg. Ok, love you, puse.